Hei, hei! Hei! Stian Ormestad! Ja, ja. Gjør det! Ja, hyggelig, hyggelig. Ja. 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 Da skulle vi snakke litt om 17. mai, var det det? Ja! Ja. Mm. Nå nærmer det seg 17. mai, vet du. Og ja. Da det at vi får ha på oss den beste oppfinnelsen etter julet. Nemlig bunaden! Ja, spennende. Fortell! Altså, det dreier seg om en festdrakt inspirert av gammelt nasjonalistisk ræl. En drakt som nesten aldri skal brukes. Ja. Et menneskelig fortelt. Men hele haug av pynt og dildal. Ja. Og dette 15-20 kilo tunge plagget er sydd i ull. Ja, men blir ikke det fryktelig varmt? Jo, skamvarmt! Ja. Men overdelen, altså skjorta, er i et tynt, tynt linstoff. Ekstremt dyrt og helt ubrukelig. Altså, folk skal svette hjel liksom fra livet og ned, og fryse hjel fra livet opp. Ja. Genialt konsept! Ja. Apropos det livet, det er vel et sånn pent snitt på denne drakta, sånn at det er sånn med formsydd plagg, som sånn lekkert i forhold til, med tanke på passformen. Nei, nei, nei. Helt motsatt. Ja. Ja, ja. Det er svært og klumpete. Og får folk til å se det som en blanding av en romslig budei og et juletre som er pøntet av folk på stigende promille. Ja. Og så er det klasket på et svært belte som trekker skjørtet helt opp under brøstene sånn at hele livet forsvinner. Det går rett fra brøst og skjørt sånn at alle ser ut som svære dundrer. Ja, men det er vel enkelt å ta på seg dette her? På ingen måte! Det er et spektakel å få på seg. Og hver 17. mai blir det nærmest borgerkrig når mødre og døtre skal åle seg opp i dette kostymet. Skjorter skal strykes, sølvtøy skal pusses, og ingen av de 60-70 delene passer. Mennene blir piska rundt i nabolaget for å finne den fordømte kepen. Kepen? Ja, kep! Ja. Altså, ingen bruker kep til noe som helst, for det ser jo helt løk ut. Derfor er det absolutt nødvendig med en tilhørende kep. Den skal være umulig å få til å ligge skikkelig. Det blir klin umulig å bruke armene. Og folk glemmer den igjen overalt fordi de ikke fester den skikkelig med sølvtøyet. Sølvtøyet? Ja, her kommer det beste. Hele kostebinderiet skal festes med 30-40 ulike deler sølvtøy, spesiallaget for bunaden. Ja. Du må ha ingeniør og sølvsmedutdannelse for å finne ut hva som skal hvor. Ja. Og det tar minst 1,5 time og 3-4 mann i full stilling for å få montert alt. Ja. Men blir ikke dette fryktelig dyrt? Helt hinsides dyrt! 50-60 000 alt i alt. Ja, ja. Men folk som har sånne tradisjonelle drakter, de er jo gjerne litt opp i året, ikke sant? Sånn at de har råd til det. Opp i året? Nei, nei, nei. 14-åringer! Folk skaffer seg dette her til konfirmasjon, og så varer drakta livet ut. Men 14-åringer er jo ikke ferdig utvokst. Det er det som er det geniale! Dette spektaklet at plagg skal sy sånn at konfirmanten kan vokse inn i det. Ja, og det gjør de. Med god margin. Ja. Pluss moms. Bunaden er alt for stor på selve konfirmasjonen. Den passer perfekt i ca. 14 dager når eieren er 19,5 år. Og så blir den for liten. Men da må den vel... Det er akkurat det den må. Da må det lages ny vest og stakk, og skjørtet må legges ut og inn og opp og ned i 18 omganger. Og hver 17. mai så må alle kvinner spørre seg om ikke de skal spandere på seg en ny linskjorte til 15 000 på grunn av en liten flekk som er gjemt langt under vesten. Kan ikke skjorta vaskes? Er du gærent? Vaske bunadskjorta? Nei. Ja, det er med livet som innsats. Den skjorta er like skjør som en statsråd med masteroppgave. Ja. Men det er strykefrie skjorter, eller? Verdens minst strykefrie skjorter. Ja. Ja. Her skal det strykes fra midten av april. Men sånn til slutt, når folk har fått på seg denne drakta, så er den vel grei å ha på seg? Nei, den er helt fryktelig å ha på seg. Ja. Ja. Et fullverdig budeiekostyme med noen kilo sølvtøy. Ja, en vest som strammer. Et skjørt som holder 225 grader. En iskald og skrukkete skjorte. Og en kepp som flagrer. Og nevnte vi skoa. Skoa? Ja, ja. Egne sko til formålet. Noen skikkelig kjæringssko. Vonde og stive og klin umulig å finne på 16. mai. Men kan menn ha bunad? Absolutt. Ja, mennene ser da ut som en blanding av en hobbit,
en rallar og en lensmann fra Tidemann og gudemaleri. Det er kortbukse I vadmel, farmor strikka fotballstrømper, sjørøverskjorte, jentesko og en jakke som sydd I et stoff som 50% asfalt og resten ull fra ville sauer. Men vil ikke det klø? Noe så inn I ville helvete. Ja. Men vet du hva det beste Ikke si hatt, det ingen som klær hatt. En hatt? Noen hjelp meg med å stryke den forbanna skjorta her! Og hvor knestrømpene mine?